Men det trenerformet er litt annerledes enn det forrige, eller de to forrige vi hadde. Spesielt to ting vi skal ha fokus på. Det ene er det vi har lært på cupfinaleseminaret. Hvordan kan vi implementere det til Reddy-familien? Og det andre er litt hvor ser vi oss som en del av norsk fotball? For det er faktisk to familier vi er med i. Det er prosjekt Reddy fotball, og det er prosjekt norsk fotball. Begge de to tingene. Hvis vi finner denne her, vi ser litt denne. Reddy fotball har hatt meg og Bjørn Frode og Bjørnar som fulltidsansatt nå i 3 års tid. Og vi har bygd opp, sammen med dem som har vært der sammen med oss, det som er systemet i Reddy fotball. Altså, hvordan organiserer vi oss, hva bryr vi oss om, og sånne ting. Kan vi bare ta og bygge den igjen? Ja, hvis du gjør det, så. Kaffesen vet hvor god lenge. Ja, spaghetti, vi ser det. Ja, men nå blir det på linje mellom lyd og... Så jeg har lyst til å få med dere nå på styr prosjekt Reddy videre. Bli med og hjelpe oss til å finne den måten å organisere oss på, måten å coache på, som vil ta oss enda et steg videre. Og så er ikke vi til bare for oss selv heller. Vi er til som en del av norsk fotball. Jeg tenkte jeg kunne vise litt av norsk fotballs familie her. Lytter litt av her? Nei, kan du skru på her? Ja, for fader. Hva er med på? Dette er et klipp fra Sportsrevyen, som har vært vist for 1. desember, tror jeg. Ja. Unikt prosjekt. Vi sitter på mange millioner registreringer. Her på Idrettshøgskolen i Oslo har forskerne inngått et samarbeid med verdens største kamp- og spilleranalyseselskap. Det betyr en database med 10 000 kamper fra de beste seriene og utallige mengder statistikk. Og først og fremst så prøver vi å finne ting som går an å generalisere i større grad. Så vi speiler da det norske nivået opp imot gjennomsnittet på de beste ligaene. Vi tror at vi kan bli ledende på forskning i verden. De 137 beste spillerne i verden, blant dem Pirlo, er fulgt med forstørrelsesglass. Hver eneste bevegelse registreres, ikke minst de bevegelsene uten ball. Vi sender studenter rundt på stadioner i Europa for å filme egentlig de beste spillerne i verden. Vi sørger for å få close-up-film av dem. Det vi ser nå, det er Frank Lampard. Det interessante med Lampard-situasjonen her, det er hvor aktiv han er, altså hvor mye arbeid han legger ned for å sørge for at han er fullstendig oppdatert på det som skjer rundt den når han får ballen. Det vi hele tiden ønsker å ha et blikk på, det er jo altså, hva er det som kjennetegner fremtidens fotballatlet. Det er her på toppfotballsenteret på Ullevål stadion spørsmålene stilles. Forskning og utviklingsarbeid på prestasjonsutvikling er avgjørende viktig for å få kvalitet. For første gang er norske spillere satt under lupen. I en enestående studie i internasjonal forskning har 1600 av våre beste kvinner og menn, samt 14-21-åringer, blitt spurt om blant annet treningsbakgrunn, historikk og motivasjon. Hva betyr for eksempel viljestyrke for å bli god i fotball? Det er en oppsiktsvekkende, synes vi, tett sammenheng mellom viljestyrke og hva slags nivå du har som spiller. Lag som i gjennomsnitt har høy viljestyrke hos sine spillere, de gjør det rett og slett bedre i påfølgende sesong. Studien viser også at norske fotballspillere ikke trener noe mindre sammenlignet med noen av de beste fotballnasjonene i verden. Og det må bety at vi skorter på litt andre områder. At de kanskje ikke trener godt nok, at de kanskje ikke har tett nok oppfølging, at de kanskje ikke er nok på sin egen læringsprosess. Tilbake fra nok en reise.
Og der kommer vi inn i bildet. Det finnes et hav av kunnskap om hva som lurt å gjøre i fotball. Og så det vi da som på grasrota, som faktisk skal serve og implementere alt det her. For det hjelper ikke at TFS, altså Toppfotballsenteret, sitter og forsker hvis det ikke kommer ut og ned. Det vi som norsk fotball, det vi som har muligheten her nå til å virkelig skru til litt og påvirke. Som de sier, det er ikke mengden trening, men det hvor på trenerne og hvor på spillerne i treningshverdagen over tid, over mange år. Så ble det også nevnt at viljestyrke har en direkte sammenheng med resultater som det leverer. Så hvis vi klarer å inspirere både gode og dårlige fotballspillere og gi dem den indre driven, da har vi egentlig gjort norsk fotball den største tjenesten vi kan gjøre dem. Gjør oss. Så det litt det bakteppet for trenerform her. Så skal vi selvfølgelig være mer spesifikke inn mot cupfinaleseminaret. Sånn tidsmessig så håper vi er ferdig til 10. Bjørn Frode skal starte med å snakke litt om Cruyff-stiftelsene. Der har vi satt av ganske masse tid, fordi at plutselig blusser det opp noen diskusjoner som veldig fruktbare. Eventuelt så klarer ikke vi å oversette tredje fotball, og da bruker vi like mye tid på det. Det er jo den oversettelsen nå som litt av nøkkelen. Hva det de gjør i Premier League, som totalt irrelevant for tredje fotball, men hva de gjør der som relevant for tredje fotball. Det er den dekodingen der vi må prøve å få tak i. Og så skal jeg si litt om taktisk periodisering. Brede skulle egentlig holde et innlegg om det, men så ble han syk i dag. Så jeg tar litt kort om det. Så blir det pizza. Så skal Bjørnar og Ims, som antageligvis de to som blir igjen, ta litt om kompetansekrav i rolle. Den forskningen vi så der, skal dere kort berøre litt på. Felix har ikke dukket opp, men han skulle ha en keeper. Har ikke fått noen forfall eller noen ting. Den må jeg sjekke ut. Så skal Bjørn Frode ha litt om Antonio Ordinas, han som ansatt i Stabæk. Han hadde en praksissekvens i Valhall som var spennende og ganske nært reddig ideologi. Så den skal vi se litt nærmere på. Så skal Jonathan ha litt om Principles of Play fra England U21, som vi snakket om med. Pål Morten skal ha Pål Morten og Frank og Dino og Bjørnar var på barnefotballseminaret den torsdagen før cupfinaleseminaret. Så vi skal få litt innblikk i hva som skjedde der. Vær så god, Bjørn Frode. Du kan ta oss videre inn i Cruyff. Nok en gang beklager at mobilen ikke på lydløs, men det nødvendig. Det kommunisert alle som skulle på lydløs? Ja, det var bra det. Ja, kaffe og kopper står på bordet. Vi har enda mer kaffe enn det som på kanna, så det må bare si fra. Jeg sendte en mail i forgårs. Innhold på Ajax og Barcelona. Og også fotballs PowerPoints i PDF-format. Har noen lest og sett på det? Jeg må bruke mer enn en halvtime på det. Hva skulle du sagt litt før? Tirsdag, det var lenge siden jeg kortkant for meg å ta meg. Har du lest en halvtime på den? Have you seen the PDF files? Have you read more than a half hour? Yeah, yes. Det sto også at det var ikke noe riktig, men det var et bra grunnlag å ha bak dette her. Jeg forsøker å ta for meg noe av det. Cruyff fotball har mye som litt bredder i verdisett, men dette toppfotball handler om, og det ikke det vi jobber ikke til fotball. Men vi ønsker å jobbe topp på det vi skal bli gode på, fotballmessig, så er det ganske nært Cruyff-stilen.
Kommer tilbake til selvfølgelig til det der. Jeg har valgt ut noen slides. Her først må vi hylle Ingemar Forvant-Briansen mot Brede og mot Kim. Stor prestasjon her. Ja, det var det. Reddy er på først, andre, tredje rad. Med Anders her, og så er Silvestringen der legger jeg. Sittende. Vi var synlige. Det er bra. Og Tine mot Brøddagen. Det var usynlig du også. Mot The Gold. Ganske... Ja. Så jeg har valgt noen slides som er kun kopiert inn i showet her. Og vi tar imot debatten mens vi tar gjennom hele PowerPointen. Filosofien til Cruyff. Litt enkelt å si. Kvalitet og resultater. Man både og. Norge er jo litt mer resultater. Kun det er godt nok. Noen miljøer ønsker mer, men mange av oss holder med godt vinner i kampen. Det er godt nok. Vi Reddy ønsker jo veldig gjerne at vi skal drive bra. Dette var Cruyffs innspill, eller agenda. Fokuset mitt i dag er de to første punktene. Fotballspilleren og treningsinnhold. Jeg vil gjerne vise modellen her, spesielt. Fordi her, dette er en måte dere ser etter. Stabæk gutter har fatta som de bruker. Reddy har noen punkter som er så tydelige. Her er ballkontroll, som betyr teknikk for noen. Bevegelse, altså hurtighet, smidighet, utholdenhet, alt innenfor bevegelse. Og position play. Og det er 3 punkter som har med fotball å gjøre. Og så er det 3 ting som har med mennesker å gjøre. Oppførsel, forholdelser og mindset. Hva er på norska? Tankesett og lignende. Habits er vel da grunnleggende oppførsel, atferd. Vaner er, ja. Det er vel habits og referert til at det er nederst og skills referert til øverst. Selvfølgelig. Det er oppsummering av de her. Og skills brukes i utenlandsk som det store bildet, fotballspilleren. Så også skills moments er innenfor skills i Cruyffs verden. Det er spennende da, at halvparten av det som man ser etter er på mennesker. I toppballen, så er det de ser etter. Og Reddy har sagt det tydelig at de skal jobbe med menneskeutvikling. Mest alt for å skape gode borgere. Men ikke minst, jeg ser også effekten av det i toppballen. Ajax og Barcelona, som Cruyff har vært med å skape, det er kanskje de færreste. Du ser uttalelser i tabloidavisene. Sjelden det gjelder spillerne derfra, Barcelona og Ajax. Ofte gjelder det Milan-klubbene til Perry og Magnus. Men der er det skjer. Balotelli er ikke god på. Han er vi tar den laten en gang, ikke da? Så det er bare å fortsette med utviklingsfokuset på mennesker som vi jobber med. Vi har ark som viser også hva konkret de er på det. Okay. Jeg ble litt sånn irritert at jeg tok frem den uten å forklare den da, hvordan vi tar de målene. Ja, for det vet jeg ikke ennå. De jobber med det. De vet ikke ennå? Ja, det har gjort det her, men dette er beredskap og Brede. Jeg jobber nå med Cruyff, han som var på forlaget. Ja. Vi skal bruke prosjektet Reddy. Vi får en app som vi skal begynne å bruke til januar. For liksom, hvordan kan de si at passing 2,1? Hvor har de fått den? Det vet ikke jeg. Men hvordan de måler det er sikkert at de filmer da. Kanskje de filmer pasninger i spillet, i øvelsen. I spill selvfølgelig. Og så er det da, hvis det er kontroll, så er det sikkert uten spill. Kanskje det er teknikk-delen av pasningen. Mens her borte så er det spill-delen av pasningen. Muligens. Men det er opp til oss veldig i det hva vi ønsker. At vi har mål på det. Men vi setter gjøre det der Reddy. Det er ikke mål, det er ikke bare det. For dette er toppball. Ja, det er kjempekult. Vi skal ikke til i verden, men vi må velge. Og hvis du har full stilling Reddy, jobber med et lag, ja, da er det greit. Da har du jobb til å jobbe nok tid til å jobbe med det. Det er vanskelig å rekke det på en full studieforløp på idrettsskolen. Eller jobber som noe annet og har et kult lag. Det er vanskelig å rekke.
Ja, så det her, ta med det arket her, det her og det her, som kommer til å bruke sendt til dere på PDF, eller fikk det på PDF, og bruk det mot foreldre. Og det er dette her det handler om i Graph-verden, og Ready synes det er veldig riktig for oss. Ikke bare på skills, men også på habits. Vi går over til treningen, om den er effektiv eller ikke. Dette her husker dere nye foredraget som var her. Nå var filmen der, og ikke... Terje, var det foredraget? For du skrev noe eller noe, filmet? Ikke på den jeg skiftet. Ja, til? Men jeg går til alt, nei, fotball i Norge. Ja, ok. Og DJ var på det? Nei, jeg skrev. Ja. Men, ja. Det som hans tanke at vanligvis så har vi en trener og et lag. Mens det han ønsker å få til at det trenere sammen og en gruppe sammen. Så man kan dele inn i ulike grupperinger. Sånn, sant? Her gutter 13, 14-15 sammen og coacher. Så Magnus Brede og kanskje Jonathan sammen her. Og Kristoffer og Felix og alle. Og så guttene, her alltid gutter. Eller jenter sammen. Det på toppnivå selvfølgelig. Nå ser vi at Oleg med på Kløftet, se. Han kommer ikke før 60 år. Ja, sånn det. Magnus går på treningen G19. Ofte egentlig, det det. Og bare med og bidrar. Oleg og Jonathan med og bidrar. You are at the coach, you are with some other groups in Hemming. In Ready, but in Hemming place. I know, training one. Yeah, training pitch. And you help other teams without being coach. Being coach of the group. You're just coaching in club. And that's what you want. So that's like no stilling in the heart. It's not something you have to do, but you're doing it because you want to help the club. That's perfect. For example, maybe G99 or G98 is having a section, and I happen to be around. I find out that something they are doing is not like good technique. Can I step in and like make a correction? Is that what you're talking about? I think it's important that you are preparing the coach before you do that. Okay. You should meet the coach before you are there and say, Brede or Felix Magnus, I am here this 1 hour. If you want to use me, I'm here. Okay. Maybe we can have one session now and you can prepare for this next 4 or 5 weeks. Okay. So you can put yourself in. Må du legge til Anders her på deg? Det jo at den modellen her utopisk for Ready å få til i form av lønninger og tid og mengde arbeid. Men innstilling med å være mer enn bare en fotballtrener for et fotballag, der har vi kommet ganske langt, føler jeg. Jeg ekstremt fornøyd med det de kaller humankapitalen, de menneskene som vi har her, og det de bidrar med utover det vi egentlig spør om. Det jækla spennende, og jeg vet ikke om det unikt fra et gått gjennom hele Norge, men det har vært på jækla stor styrke som Ready har. Det klubbting, litt utenfor det dette er Bjørnar Andersen, meg og Magnus sitt felt som jeg kommer til det mest. Det at klubben Ready putter fotballen, men setter fotballen øverst. Det det som styrer det. Noen klubber så det toppledelsen i styret som styrer hva som skjer på feltet, eller på en måte i sportslige planer. Det oss. Og det jo det også Cruyff jobber med å få, og at de heller får ammunisjonen, som en måte de som gjør at det går rundt, økonomisk og markedmessig, ned på bunnen. Vi skal bygge opp under fotballen i kommende. Her da Ajax og Barcelona sin måte å drive på. At de har første lager og sportslig ledelse øverst. Som vi også har i mange måter. Jeg vil gjerne vise noen klipp fra den videoen vi så på seminaret med Kløff. Vil du ha lyd, ja? Takk.
if somebody defends there and you just hit, I had the experience, was very good. So he didn't need to show me the technique. I was very good. So he didn't need... His coach in Ajax, how was he? And he's starting to say that he was quite good in technique, Johan Cruyff, but he didn't have a good speed and strength. Felix. Small, the technique I was very good. So he didn't need to show me the technique. He needed to show me or teach me to be stronger. He needed to I was not very fast, so he needed to teach me to sprint. How could I get individually better in certain details? So besides, I control the ball with both foot, I could kick with both foot, so it was not the 100% focus. It was, of course, getting better all the time, but not the 100% focus on the things I knew. But he saw that physically I wasn't strong. So what did they do little by little? Physically, get me better, get me stronger. I wasn't fast, which I said already, so I had a period where a sprint coach from the athletics coached me for about 3 months. How to do this, how to do that. So maybe itself is not important, but as a piece it's important because in a game sometimes you have to sprint. Det handler om meg er 2 ting. Treneren hans så han fordi han ville bli det mer. En annen ting er at sprinttreneren jobbet med han på det jeg manglet. Og så er det med at sprint er ikke det som er viktigst. Men at sprint må du ha, eller hurtighet må du ha for å kunne gjøre gode valg og gode handlinger. Mest alt handlinger. Men Cruyff sier jo hele tiden at sprint ikke er noe eget mål i seg selv. Men man må ha et visst nivå for å kunne håndtere det. Du ser jo på Darne på Tippeligaen for mange år siden, håndterer ikke det. Han håndterer stadig damer. Det er veldig god, det er smart. Man må ha hurtigheten også i bånd. Men Derek var ganske god på det. Jeg ser hvordan det gikk med han. For litt om det med forskjellen på fotball på høyt eller på ungt og voksennivå. Det var klart. Student og youth. More backwards. Basically, the difference between the youth in the top is the speed of handling, speed of decision. So the biggest thing within top football is your brain. Du har vært på toppen nå i 28 år. Stemmer det? Ja, veldig. Det gjør det. Da kommer det en jente som er god på 18-åring for dine første året. Forskjellen var noe god ball, men var dette som matcha ikke på det nivået ennå, kanskje? Når hun kom inn på Stabæk. Ja, hun var ekstremt god som teknisk, men det forståelsen da. Jeg følte å spille sammen med, hva skal vi si, tempo og valgene, ikke minst. Men der skapte litt på. Jeg har tatt virkelig steg der også. Hvordan jobber man da for å få inn det her på våre 13-åringer? Ja, hva gjør vi for feltet for å få det til? For meg er det å vise dem å sette opp situasjoner, at de blir kjent med situasjoner, så at de får ta valg selv. Og så får man stoppe igjen. Og så, ja, hva vi gjør valg hele gangen, som også da heter å liksom sitte, og da når det virkelig sitt, så er det Rostam som bare er F. Og da jeg har hatt noen treninger nå, og du ser liksom at de sakte, men sikkert begynner å få felles forståelse på noen momenter i et spill, og det er helt kult å se. Det er spill altså, men der du kan gjøre det, ikke på sånne selvfølgelig deløvelser, det går an det også. Men, det er vanskelig å utvikle forståelse hvis det er en ball til hver og ikke noe spill. Ja, men du kan ha det store bildet for å få det sammen. You play football, it sounds crazy, but you play football with your head, you use your feet. Det er litt kult. Det er sjakk. Det er sjakkbrikker, the chess, ja. Og så bruker vi føttene til å gjøre det.
Det ikke ofte vi jobber her, altså. Eller, vi jobber for lite, synes jeg, mentalt. Dette noe tema på meg som jeg må ståle for tror jeg, av Dinas. Jeg veldig opptatt av det mentale, taktiske forståelsen. The quicker you see, the quicker you do things, the quicker you can handle, the more time you have. It's always, and it's a small difference, I know, but there's where the difference is. And that's why you need to have all kinds of different details. Look into the details and then get it out. And when I had this youth coach, I was a good player and all this sort of thing, but he always helped me, protect me, to start getting into the older quickness, because if you play with older people, they're quicker than you. They're older than you. So you've got to adjust yourself. So he always, the first 2 months I was playing outside right. Because sometimes I asked, why do I play outside right? He said, because they can only attack you from one place. Hvis det har en spiller som liten, men som kanskje kan bli veldig god på midtbanerollen, kanskje sette den siden I starten, for å gi han litt mindre utfordringer på presset. Når han kant, så får han kun ett sted han kan se, ikke overalt. Den første var han kantspiller for å få tiden og rom nok til å få ballen rettvendt, kunne utfordre fremover. Because there's the line, they can't attack you from there. So, in the beginning I didn't understand, but of course now too. And little by little I went always in the center, because in the center they can attack you from everywhere, so you've got to be quicker, safer. And all these details showed me that it's very important to do it by every detail. Detail of running, detail of physical, detail of this. Dette jo klart frutidsfolk. Kan vi få opp noe lignende? Følge opp på det nivået her? I det tid? Siden vi har så mye som annet som skjer I livet vårt, men ja. Det I hvert fall det han sier bra med Ajax I 1960-tallet. Tidlig på. DJ, de som har 12-åringer. Og ja. Så jeg tenker jo sånn at hodet styrer fotballen, sånn som man sier, så ikke med opp I toppblokket, så vil du bli hengende etter. Så det må liksom, det var ikke hva som blitt gjort før med det laget jeg gang da, men nå har jeg begynt å på en måte begynne litt med at jeg skal forstå spillet litt mer, prøve å implementere litt mer spillforståelse I treningene mine. Ja, de liker kanskje ikke at det blir så mye stopp I spillfasene da. Det blir ofte litt sånn negativt, men da sier jeg eventuelt til ok, nå skal jeg sånn som denne uka her tidligere, denne uka så spilte jeg kanskje 1 time fotball da. Så hadde jeg 20 minutter en halvtime der jeg gikk konsekvent inn og stoppet litt, bare for å gjøre meg bevisste på hva valg de kunne foreta seg da, for å for eksempel komme seg ut av et trangere rom, at vi da kan snu ballen nedover igjen og så vri på den måten, eller at vi kan prøve å nå en midtbane sentral som eventuelt kan formidle ballen videre på motsatt ving da. Og I det hele tatt begynne å få I gang den prosessen at de på en måte har bestemt seg litt på de valgene de skal gjøre I forkant før de mottar ballen da. Og jeg synes man ser egentlig utvikling, I hvert fall I laget mitt nå, at de forstår litt mer I spillet. Ikke minst så synes jeg vi spiller bedre fotball på sin direkte bekostning av at vi har trent på det. Så det klart, det må gjøres nå I de 11 årene jeg har da, men altså hvis man da begynner, nå vet jeg ikke helt hvor tidlig vi skal begynne med det, men altså spillforståelsen min I hvert fall jeg fryktelig sentral. Og den jo selvfølgelig vanskelig å få inn I den alderen der. Men så Professional Play, så på 1-6, eller 1-3-8 da, på skills. Og det gjelder egentlig alle årsspillene, Så vi ønsker veldig gjerne at dere jobber med forståelse. Altså hvis du ikke skal jobbe med det, så bør du ikke ha spilleøvelser. Da det kun 1 ball og 1 spiller, og 2 gode passninger uten motstandere. Og det ikke det vi særlig lurt.
Så det er det som han, jeg la oss gjennom han, det er noe dinosgreier også, sant? Med at å ha ball, det er den tryggeste måten å forklare seg på en måte. Måten gjør det? Det er jo viktig. Ja, det er det jeg liksom prøver å si til gutta nå, at ikke tving fram gjennombrudd på gjennombrudd hele tiden. Prøv å beholde litt barn og finne roen i laget, og så kan vi eventuelt komme når det er rom å gå i da. Så vi har den der, jobber jo generelt hver trening med basisferdighet, altså trygghet med ballkontroll generelt. Vi da stoler såpass på hverandre at vi kan spille ballen litt bak, trille den, ha den litt roende, og så kan vi eventuelt komme. For det sier nå, det er jo det vi ønsker. Og så er det jo, han blir litt hopp da, og Lina sier det også tydelig, at det, for å få det til da, til ballen bak, det er ikke bare å gjøre det, du må skjønne hvordan du gjør det. Og da er det jo body language, og det er posisjonere deg riktig i forhold til hvor ballen er, kommunikasjon. Og ja, og først kan noen stikke på possenskikken for å komme ut igjen, for å finne til motstanderne. Så dette her, det er jo ikke god på. Det vet jeg. Jeg har vært skjønt trener selv i fjor. Ikke god på det. Og det her må virkelig gå inn, for vi er gode på øvelsesutvalg. Nå, vi er ganske gode på det. Og så må vi gå i detaljer da, på coachinga. Mats? Jeg tror kanskje det kan være en idé å finne en spiller som kan være hjernen i laget. Som kan ta de valgene for de andre ofte, når vi skal gå i angrep, når vi skal stoppe, når vi skal holde ballen og sånn. For et av de problemene med de her vestkantguttene er at de holder jo kjeft alle sammen. Og jeg vet ikke om det er et tegn på at de gjør lite hjernearbeid når de er på banen, eller om de bare ikke tør å si noe. For hvis de må kanskje guide litt på hva de skal si, hva de skal lete etter, hva slags tegn det er på fotballbanen til at vi ligger feil, til at vi skal i angrep, og telle hvor mange som er foran oss, identifisere svake bekker, identifisere forskjellige aspekter ved motstanderlaget. Og da kan vi liksom coache et par spillere som har en kapteinsrolle på en måte. Og så en annen ting med, som jeg tenkte på i forhold til å, du sa at du stoppet mye-spillet. Når jeg var med på Morten på Notodden, var det ikke? Så så jeg noen kamper med Fyllingsdalen. Og treneren der tok spillerne midt i kampen. Bare kom hit og sto i 3-4-5 minutter og pratet med dem. Og pratet, og så viste de, nå skjer det, nå skjer det. Det sto ikke så langt ifra, liksom, for den ene var alltid for høyt, den ene venstre-løperen var alltid for høyt, og tok for tidlig opp i press, og liksom viste, nå skal det være der, nå skal det være, og så gikk det tilbake. Sånn var det gjennom hele kampen, sånn 2-3 ganger. Liksom. Så kanskje vi kan være flinkere til å starte med, liksom, ta de ut av spillsekvensen, og stå der bare og ha fullt fokus fra det. For noen ganger så synes jeg kanskje det blir liksom hektisk. Det så jeg da med en kaptein eller en som styrer spillet og slår seg stille. Klart, vi så jo også på treninga på lørdag med Stabæk-gutta. Så ga jo han mikrofon til keeperen for å vise hva den sier nå. Og de var mye mer aktive nå i munnen enn de var i fjor på den tiden her. Jeg har selv sett det. Og det er fordi de har satt krav til det da, kommunikasjon. Og man tenker sammen i hele gruppa. Han sier også at bekken må vite hva spissen gjør for noe hele tiden. Og så tenker det skal være en kamp som alle er felles plan i hodet. Nå håper jeg til det temaet, Anders. Jeg var veldig klar over det. Jeg vet. Så selvfølgelig har ikke alle kapasitet til det, og skjønner fotball på den måten her i Redi. Vi har ikke toppklubb. Men vi må likevel prøve å streve etter at alle skal skjønne litt mer enn de gjør nå. At alle skal bli med på innsidepostning, det er vi skal jobbe med. Kanskje vi bør forstå innsida av hodet, forstå fotball innsida av hodet. Viktig det også. Og jeg ønsker også å få alle de 20 stadionene vi har til å bli bedre. I den sportsplanen som Anders har skrevet om, så synes jeg det kanskje står litt lite om forskjellige bevegelsesmønster og sånn da. Når jeg trente sammen med Magnus i fjor, så var han veldig flink til det, og vi var i Bø og sånn, så hadde vi noen øvelser der. De økte spesifikt på hva gjør det når spiss møter, og det kommer et rom bak der, og hvor skal midtbanespilleren løpe da. Sånne ting som kanskje kan bli litt klarere, og at vi kan i klubben ha noen sånne postulater som vi går etter. Vil du svare på det, Magnus? Vi opplever at vi har noen sånne i planen også. Men vi har et 43-sides dokument om hvor inneløperen skal springe når ballen er der, og hvor vingen skal springe der og der. Så det er kanskje innsalget
fra sportslig ledelse og ut til alle trenerne, som har vært for dårlig. For det der har vi planverk på, som jeg vet Magnus bruker flittig. Hva er det spørsmålet? Nei. Det er spillemodellen som ble hentet opp der. Den spillemodellen er ganske kompleks da. For bare spinn litt videre på det som har vært sagt nå. Jeg har ikke sett det dokumentet der, sorry. Men sånn som jeg opplever, hvis min utvikling som trener er representativ for andres utvikling, så vil man kanskje i starten av karrieren finne et par sånne kjepphester som man tror ekstremt mye på. Orientering for ballmottak, eller alltid innsida når du skal sentre, eller noen sånne ting. Og så tror jeg at steget derfra er å forstå hele kampen, sånn som den spillemodellen som Jørgen hadde opp der i sted. Hva består fotballspillet av? Hvordan ser man ut når motstanderen skal legge inn på oss? Hvordan er det lurt å se ut da? Når man tar et innkast, hvor mange meter unna skal folk stå? Når vi skal komme oss fra mellomrom til bakrom, hvilke bevegelser er lurt? At man går inn og ser fotballkampen, totalbildet, og så vil det da føre til at man får en mye større detaljrikdom i coachinga. Det er ned dit vi skal igjen. Vi skal ned på orientering for ballmottak og sånn. Men orientering for ballmottak, so what? Du slår og støtter, selv om du er orientert lell, da har du ikke skjønt det. Eller du vender opp og kjører selv, men medspillerne kommer ikke med deg. Du har ventet opp, du har vært riktig.